Emil, han har to favorittøvelser på TV. Det Post Montert, og så det en videofilm fra Canada, hvor han ser på saging og hogging og klatring. Og her kommer han, to år gamle Emil. Så må vi starte på kanadisk. Man forstår ikke norsk når det gjelder det her som har med show å gjøre. Ready? One, two, go! Da har vi tak i Saga. Starter. Der Saga i gang. Og så setter vi i gang med Saga. Der var vi ferdige. Skikkelig bra, Saga. Kan du boke med taket til du går? Ja, da må boke, ja. Boke ut og se utover. Se utover sånn. Og så boke taket. Sånn, ja. Så det neste øvelse som hogging. Det en av favorittøvelsene. Han har hogget på stolbein og kjøleskap og kjøkkenbord hele vinter. Ready? One, two, go! Da delger vi løs. Første med her, Anna. Og så snur vi vel litt. Skal vi snu? Ja. Og ta i litt da, Emil. One, two, go! Kom igjen. Sånn, ja. Kom igjen. Må du boke til publikum? Ja, ta den veien der. Ja da. Men så kommer den øvelsen som man liker aller best, for det nemlig klatring. Vi må ta den til slutt, ja, da. Så blir det bare klatring. Skal vi klatre mer uten sko? Skal vi klatre? Skal du med skoene? Han klatrer bare med uten sko, det er sånn da stormen. Og da vi klare. Ready? Kom igjen. One, two, go! Kom igjen, Emil! Applaus på en måte. Bra for det, så stopper den. Ja. Det er litt rekt for deg. Er det bra for deg, du? Ja, det jo... Da tar det to timer. Da er det bedre å plasse sikkert enn å overkjøre. Og da vi oppe! Og så må vi ned igjen da. Kom vi ned igjen. Da det to måter å komme ned igjen på. Det enten å hoppe i fra andre trinne, eller så er det å kaste seg ned på matta. Får vi se hvem man velger i dag. Da vi snart nede. Kan du hoppe ned og dette ned på matta? Dette ned sånn, bang! Og... Ja, det er alt det! Og så må vi hoppe skikkelig til publikum. Så hoppe! Han tar imot! Han tar imot!